Velkommen hit I skogen til konsert med hun dere setter allermest pris på, Aurora. Foran deg står foreldrene dine, bandet ditt og fansen din. Hva tenker du? Oh, hallo. Oi, det jo så rart. Jeg trodde ikke vi skulle hit. Hvor lenge har dere stått her? Så fint. Hei. Oh, hei. Det var veldig magisk. Ja. Så bra. Jeg låner den imens. Dere, vi her for å feire Aurora. Og I løpet av dagen så har vi blitt ganske godt kjent. Og hun har fortalt meg mange ganger I dag at hun har et større prosjekt med musikken enn bare musikken. Hun vil jo bruke musikken til at vi alle skal få det bedre. Og Mari... Hvordan har du det akkurat nå? Jeg føler veldig mye. Jeg føler så mye akkurat nå. Og det sprenger inni meg, egentlig. Så veldig magisk. Nå skal vi straks til en låt som betyder mye for deg. Ja, Infections of a Different Kind. Og når jeg hørte den første gang, så var det bare som et veldig stort speil for at jeg fikk lov til å slippe alt fri. Og at jeg kjente at, å ja, det bare jeg som kan slippe det fri, og jeg får lov. Men du, Silje, du ikke helt fremmed for denne sangen der du heller? Nei, det ikke. Fortell. Når du da kom ut med albumet ditt, hørte gjennom hele albumet, det ga meg så mye håp og så mye, ja, bare en motivasjon til å gå videre, at dette klarer, og at jeg nok
uansett hva som skjer. Så det har jeg tatt med meg lenger ut I livet. Takk. Dere så snille. Dere så gode. Jeg tror virkelig at det så mye håp for oss mennesker for å klare det vi vil og for å gjøre ting som mye, mye, mye større enn oss selv. It's a feeling growing all the time, like a restless and the leaves coming down. The world is a hole and we all seem to fall, and down under. And the universe is growing tall, and we are caving into dreams of this space. Unfolding our arms cannot do any harm. Violent contractions. And if there is a God, would we even know his name? Thank you.
Hvordan har du det med å være her I dag? Det litt uvirkelig, men veldig fint. Hva forholdet ditt til Aurora? For et par år siden så møtte jeg veggen, og det var veldig tungt. Og så hørte jeg på radioen en som het Aurora, jeg visste ikke hvem det var, som spilte Runaway. Og når jeg hørte den teksten, når du synger Take me back home. I can't take this anymore. Det hjalp meg veldig. Det ble veldig sterkt. Og veldig trist og fint samtidig. Og det ble en sånn påminnelse om å ta tak I sitt eget liv igjen da. Så den hører jeg på enda som en sånn konstant påminnelse om at man kan alltid komme hjem. Og det fint. Tusen takk. Listening to the ocean, I saw a face in the sand, but when I picked it up, then it vanished away from my hand. I had a dream I was seven, climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting in patience for me. And I was running far away, but I ran off the world someday. Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain, I felt alive, but I can't complain. No, no, take me home or I belong. I can't take it anymore. I was pain. The picture was a painting of you, and for a moment I thought you were here, but then again it wasn't true. No. To go.
Kjempefint for meg å stå her. Den neste sangen skrev jeg for ganske lenge siden. Den ganske trist. Du klar? Ja. Silent call is the earth, call it red as I live.
Anette, hva gir Aurora og musikken hennes deg? Musikken din på en måte en slags lomme I tiden, føler jeg. Som man bare kan skli inn I, hvis man trenger det. Hvis man trenger å bare sette alt litt på pause, og bare være I den verden som man på en måte har inne I hodet sitt, I stedet for den som utenfor. Og det tror jeg mange trenger en gang iblant. Så takk for det. Å, takk. Det betyr kjempe mye at dere lar musikken slippe inn. Det, ja, takk. Og Aurora, du tror jo at overraskelsen ferdig nå. Er det meg? Altså, jeg har jo selvfølgelig en overraskelse på konserten også. Jeg har ikke tenkt å si noe mer enn det. Jeg sier bare, vi gleder oss. Åh. Just like the seed, I don't know where to go. Through dark and shadow I grow. I am reaching light through the struggle. And just like the seed, I'm chasing the wonder. I unravel myself in slow motion. Oh,
Og det er overraskelsen. Hva synes du? Altså, mannsko er jo det vakreste. Jeg vet. Det er ikke deilig å synge en sånn aggressiv låt sammen. Jeg synes det var helt nydelig. To know.
Takk. Nå nærmer det seg slutten. Og hvordan var det her, Aurora? Det har vært helt fantastisk. Men sånn virkelig takk for at dere hører på. Det gjør meg sånn respekt og sånn åpenhet. Det da musikken blir skikkelig vakker når noen tar den inn. Det da blir skikkelig fin, synes jeg. Det da jeg skjønner hvor vakker musikk er. Når jeg lager musikk, så jeg lykkelig. Så kjenner jeg hvorfor jeg her. Men når jeg snakker med dere og ser dere sånn som nå, så skjønner jeg hvor fint musikk er. Så takk for alt. Virkelig. Ikke glemme å drømme stort, da. Det veldig viktig. White silicon eyes, watching storms, sitting quiet, reading books in the heat of city lights. Bored, everyone's bored. When I'm restless, put me under the nightlife stars, and I will feel grounded. I know I'm just a girl, but can I change lives? If I am nothing, if I am trying, I think I can. I step on broken glass and dream of soft clouds. Small talkers when we should be daydreamers and moonwalkers and dream talkers and we become. Us closer into the madness of the world.